tradisjon, cut up tradisjon, ready made dikt, som vi egentlig bare hentet fra Bergens Tidende og BA de siste dagers dekning. Så, vær så god. Sesongen har nettopp begynt, og det er mange poeng som skal deles ut. Jeg kan stå her til det blir mørkt og snakke om ting som er bra, men det er poengene som teller. Det er utrolig bittert at vi ikke fikk ett poeng i alle fall. 7 poeng til medaljestriden, er det ingenting. Hvem snakker om priser? Vi gjorde en god kamp. Men fikk ikke betalt for det. Vi fikk ikke betalt for det. Det er skuffende at vi ikke fikk betalt. Denne kampen viser at vi er på riktig vei. Vi er på riktig vei. Killingsboller, hansaøl, hansaøl, hansaøl. Det er noe for seg selv, for seg selv, for seg selv. Nå får vi se om det bor noe i spillerne og apparater. Nå må spillerne stå frem og vise hva laget er laget av. Hva laget er laget av. Laget av. Vi spilte en god kamp veldig lenge. Det hjelper ikke med godt spill når vi sitter igjen med 0 poeng. Det var marginer. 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 Vi gjorde en god kamp. En kjempekamp. En kjempekamp! En kjempekamp! Det er utrolig bittert at vi ikke fikk et poeng i alle fall. Vi skapte ikke mange sjansene. Men vi hadde fortjent et poeng. Vi hadde fortjent et poeng. Det er utrolig bittert. Det er utrolig bittert. Det er utrolig bittert. Det er utrolig bittert. Det var marginer. Det var marginer. I-A. I-A. I-A-O. Brann. Banker alle nå. Etter denne kampen. I-A, I-A. Fortalte jeg spillerne. I-A, I-A, I-A-O. At jeg føler jævlig med. I-A, I-A, I-A-O. Som sitter igjen uten noen ting. I-A, I-A-O. Alle banker brann. I-A, I-A, I-A-O. Akkurat nå har jeg mest lyst til å spise jævlig jeg står og holder i. Jeg vet at Rune Skarsfjord er en intelligent mann. For en intelligent familie med akademiker. Det er tungt å sitte igjen med 0 poeng. Det handler om å ta poeng. Vi hadde fortjent et poeng. Det handler om å ta poeng. Poeng, det handler om å ta poeng. For hva er det vi ser når barn spiller fotball? Jo, vi ser lange spark og luftdueller. Vi ser luftdueller og lange spark. Vi spiller en drøss med innkast. Noen frispark. Noen kårer. Og andre dødballer. Vi slår en del langt. Det gjør vi. Jeg kan stå her til det blir mørkt. Men det hjelper ikke. Det er utrolig bittert. Det er utrolig bittert. Rune jobber ut fra det han har. Det er utrolig bittert. Jeg er født i Bergen. Som du sikkert ser. Og hver gang jeg tar på meg branddrakten, så klikker det for meg. Jeg ser inn i 2012 med forventning og spenning. Jeg kan stå her til det blir mørkt. Jeg kan stå her til det blir mørkt. Jeg kan stå her til det blir mørkt. Jeg har mest lyst til å spise. Jæger, jeg står og holder. Tjokk og feit og full. Og ser jeg ikke. Tjokk og feit og full.